Spesielt på deg, Sam. Og hjertelig velkommen, mine damer og herrer og transpersoner, til 30 minutter fullspekket med fjolling og spøking med den siste ukens mediebilde i vårt lettbeinte fjernsynsmagasin, ukens vinner. VG Plus kan friste med de vanligste sexfantasiene denne uken. Fristen å opprette plussabonnement for å finne ut av det. Jeg gadd ikke det, fordi jeg ganske sikker på at dette ikke nødvendigvis handler om lakk og lær. Jeg tror at den aller, aller vanligste sexfantasien vi har er... Jeg håper at noen har lyst til å ligge med meg i det hele tatt. Ja. Det er det jeg fantaserer om. Kjendisoksen Braut ble avlivet på mandag denne uken. Braut var far til 300 000 i over 30 forskjellige land, og hadde det oppdrettere kaller supersæd. Smak litt på det ordet, eller... Ikke smak, men altså supersæd. For det høres ut som noe ungdommer sier hvis noe er trist. Å fy faen, jeg ble dumpa typen, det er så supersæd, ass. Å, det er så supersæd at foreldrene skal skille seg. Supersæd. Det er en gøy ord. Ja, gøy ord. Ja, sier du det. Supersæd. Det norske folk er fortsatt greie med de eldre. Nei, jeg tenker ikke på at gamlingene får enerom på aldershjemmet, men at de fortsatt stemmer på Trude Drevland, som fortsatt får lufte rynkene sine på parketten i Skal vi danse? Ja, velkommen til dere, B-Boy og T-Bone. Hallo. Ja, går det bra med deg? Ja, det går kjempefint med meg. Det går bra. Men hvordan går det med deg? Ikke så veldig bra, faktisk. Jeg er litt sånn litt nedfor i dag. Hvorfor det? På grunn av at Moods of Norway har gått konkurs. Så det har gått litt innpå meg, rett og slett. Så jeg kommer til å ha en litt sånn tung sending i dag, bare vær forberedt på det. Er det sånn at dine tanker går til de etterlatte og de pårørende? Ikke så veldig. Jeg går mest til Stalnakke og han andre. Så jeg håper det går bra med gutta. Det, ja. Hva synes du om Moods of Norway hadde blitt gått konkurs? Jeg synes jo alltid det er trist når butikker må legge ned. Så alltid det er trist? Ikke alltid! Jeg kommer ikke på en butikk som skulle bli lagt ned hvor jeg ikke hadde blitt trist, eller i hvert fall bittelitt trist. Ok, vi skal sette i gang. Vi er i gang. Europarådet sin generalsekretær Torbjørn Jagland fikk gjennomgå etter at han uttalte at norske medier hadde deltatt i et skittent spill mot Jonas Gahr Støre i valgkampen. På Facebook skriver Jagland: «Hvis det er slik at Mediehus kjente til disse sakene lenge før valget, men ventet med å legge dem ut til valgkampen, så blir det en direkte intervensjon i valget.» VG skriver at dette her er lavmål fra Jagland, som ikke har bevis for disse påstandene sine. Hva synes du om at Torbjørn Jagland kommer med disse utfallene mot de norske mediehusene? Jeg tenker bare, hver gang Jagland sier noe, så blir folk bare fly forbannet. Alt går ut over han. Jeg mener, han har jo bare hatt en sånn hjelp kameraten sin kampanje, som han på en måte har hatt rett i også, da. For at Støre har jo fått kjørt seg veldig i media, da. Så jeg skjønner ikke hvorfor alle har sånn agg mot Jagland. Det kom jo litt sent, da, den hjelpen fra hjelpkameraten min. Det kom jo etter valget, tross alt. Ja, den kom sent. Jeg er enig i det. Ja. Torbjørn Jagland, han er et levende bevis på én ting, og det er at i Norge kan alle lykkes. Ja. Og sånn sett så tenker jeg at det ikke er så ille at det ikke er godt for noe. Nei, jeg er enig. Det virker som han har ganske god tid, med tanke på at han er leder i noe som heter Europarådet, som ingen vet hva er. Nei. Hva er Europarådet? Altså, og jeg husker da fredsprisen gikk til EU, så var det mange som mumlet noe om at er ikke Torbjørn Jagland litt inhabil som er leder i Europarådet og gir denne prisen til EU? Har ingenting med EU å gjøre. Nei. Og Europarådet, det er så langt fra EU som du får det. Men en ting til som jeg lurer på er jo bare den titlen han har i Europarådet, generalsekretær. Det er jo selvmotsigende i seg selv. Det betyr at han er general, men han må samtidig kopiere papirer og koke kaffe, og antageligvis bli tafsa på. Ja. Er det første gang du hører oppstillingen generalsekretær? Ja, en av de aller første, ja. Ja, det er det. Og min kjennskap, jeg har ikke mye kjennskap til erotiske filmer og sånt, men det jeg har fått med meg av det da, så er jo sekretæren veldig ofte i en veldig utsatt posisjon. Ja, ja.
Men jeg må si at jeg synes at Torbjørn Jagland, han en litt sånn kjekk fyr. Han litt sånn sølvgrå i hår og ser bra ut, og med sine litt sånn halvtriste øyne så minner han meg faktisk litt om Richard Gere. Ja. Ja, ikke sant? Han, ja, jeg er enig. Ja, han litt stilig fyr, så jeg bare tenker sånn... ja, jeg kunne godt vært hans pretty woman, jeg, hvis jeg ble presset opp i et hjørne, da. Ja, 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 så det kan man, jeg håper han presser opp i et hjørne. Ja. Og du blir da hans pretty woman. Hans pretty woman, det håper jeg. Det vil jeg gjerne se, Bjørte. Men syns dere som meg at det er sånn, hver gang Jagland sier noe, så er alle på han med en gang. Det er piggen ute mot Jagland hele tiden. Jeg lurer på hva dette skyldes, om det er fordi vi fremdeles er forbannet på den elendige Nobel-engelsken hans. Sannsynligvis så sitter han i masse møter, hvis det er, jeg aner ikke hva han driver med, men sannsynligvis er det noen møter. Mm. Hvor han sitter og på krøkket engelsk. Welcome to the meeting. We're going to talk about different issues today. At han sitter sånn fortsatt. Det er jævlig flaut å tenke på. What about the lunch? Is there lunch soon? Ja. Baguette and a cup of coffee hadde tasted now. Men det kan jo bli spennende å se når han kommer tilbake igjen og er ferdig som utvekslingsstudent, at han kan bedre engelsk når han kommer tilbake igjen. Jagland svarer på kritikken fra Aftenposten og VG med å si at de oppfører seg som kommunistpartiene i gamle Østeuropa, hvor kritikerne blir sendt til Sibir. Hva syns dere om at generalsekretæren for en organisasjon som skal forsvare demokratiet og pressefriheten kritiserer med det på denne måten? Det spørs om vi ikke har sendt den til Sibir allerede, for det står jo Sibir, eller Strasbourg, som det egentlig heter. Mm. Fordi det er så kaldt der nede? Ja. Nei, jeg vet ikke hvorfor. Nei. Hvis du skulle dra et sted og fikk velge mellom Strasbourg og Sibir, hvor ville du dratt? Ja, Strasbourg, uten tvil. Hva skal du Strasbourg gjøre? Det er en helt vanlig europeisk storby. Ja, Sibir, det er jo dritkaldt. Ikke om sommeren, vel? Jo, det er kaldt hele året. Er det iskaldt hele året? Det er ikke iskaldt. Vi vet ingenting om Sibir. Nei. Det er på tide å sette Jagland i bås. Fra 1 til 10, hvor mange poeng gir TJ, Tore? Jeg synes at Torbjørn Jagland klarer seg bra, hvis man skal legge det til grunn at han er i ferd med å starte en ny populistisk bevegelse på grasrotnivå i Arbeiderpartiet, som skal dreie alt i en Trump-aktig retning. Men jeg tror kanskje ikke det er tilfelle. Men jeg gir like... Hvis det er tilfelle, så gir jeg 6. 6 til Torbjørn Jagland, ok? Ja. Ja, og jeg skjønner ikke hvorfor alle hater Jagland. Han står jo bare opp for kompisen sin. Det er en veldig fin ting å gjøre. Så jeg kan nok ikke gi han 36,9, men han kan få 8,0 av meg. 8,0 poeng. Torbjørn, det slår meg at hver gang du uttaler deg offentlig, tenk at du har vært statsminister i Norge. Hæ? Jeg blir litt flau, jeg. Det kommer altså så mye rart ut av det snakkehølet der. Og det gjorde du denne gangen også. Så egentlig helt som forventet. Derfor får du 3 poeng av meg, og det gir til sammen 17 poeng til Torbjørn Jagland. Denne uken inviterte samfunnsdebattant og muslim Shurika Hansen med seg NRK på heisatur med Kiel-ferga. Og Shurika og venninngjengen bruker ferga som frisone uten sosial kontroll fra konservative muslimer. Selv har hun fått kjenne på både trusler og negative tilbakemeldinger etter flere kronikker og innlegg som handler om hvordan det er å være kvinne med muslimsk bakgrunn i Norge. Hva syns dere om Shurika og hennes måte å fronte frihet, likhet og brorskap på? Jeg hadde aldri tørt å gjøre noe sånn. Og du vet jo, Stenna, at jeg har jo veldig problemer med å bli tatt på halsen. Det var det. Det er det verste jeg vet, å bli tatt på halsen. Så det å bli halshugget for meg ville vært helt forferdelig. Ja. Jeg legger meg ut med muslimer. Spesielt ille for deg å bli halshugget. For meg er det ekstra ille å bli halshugget, og i hvert fall på åpen gate, eller lukken gate. Men jeg synes bare sånn PR-faglig, så synes jeg det er veldig svagt av disse jentene å røpe sitt fristed. For jeg mener, Kiel-ferien, den vil jo være stappa full av konservative muslimer nå fremover. Ja, for det tenker jeg altså, plutselig så, når hun har gått ut og laget denne reportasjen fra Kiel-ferien, så vil jo da alle disse mannlige moralpolitifolka, imamer, plutselig sitter imamer i pianobaren på Kiel-ferja. For å ta et utdrag her, man kan si mye om denne båtturen, men ifølge venninnegjengen er det ikke stedet hvor de mest konservative muslimene tilbringer helgene sine. Nei. Det er riktig, for de tar jo Mekka-ferja. Ja,
Ja. Riktig. Jeg tenker på disse sosialkontrollørene som de har her. Kunne ikke de liksom slått seg sammen med billettkontrollørene, sånn at det ikke ble så veldig mange kontroller ombord på ferja? Mm. Sånn at de sa til deg for eksempel, få se billetten din, Steinar. Kjempebra, den ser bra ut. Og burkaen din, den er kjempefin også. Men nå tar vi den på, Steinar. Ja. Ja. Men tror du det er billettkontrollører på Kiel-ferja? Det er lenge siden jeg har tatt den ferja, men jeg har bare tenkt at de går rundt og sjekker billetten. Der er billettkontroll på Kiel-ferja! Men jeg tror ikke det er, akkurat som det ikke er billettkontroll på Kiel-ferja, tror jeg ikke det er liksom moralkontroll på gata. Da er det moralkontroll! Altså, det er bare sånn, det er sånn her. Åja, oh, ok. Ja. Men de visker, merker du noe, de visker i... Hore, du er hore. Jo, de sier hore. Du er hore. De sier litt sånn, tror jeg. Ja, jeg tror det. Ja. Ellers er det bare sånn, de gjør sånn her. Hore. Ja, altså. Oh, ja. Når de går forbi. Hore. Hore. Det er så distre, altså. Det er ikke så åpent som du tror. Det er ikke noe billettkontroll, dette her. Det er, Vesten ser jo på de der de æreskulturen og ærestingene til mange muslimske miljøer som noe negativt. Men jeg har tatt danskebåten noen ganger i julebordsesongen. Og da tenker jeg vi nordmenn kunne kanskje trengt litt mer ære. Litt mer. Det er litt lite ære på danskebåten, ass. Det er ikke mye ære der, ass. Nei, det er ikke en siden. Kaster opp på meg selv! Litt ære kunne hatt. Det er jo, fra saken her, godt plassert inne i lugaren, finner Shurika fram kjolen hun skal pynte seg med i kveld. Den lille sorte. Den hadde jeg på meg da en gutt sa til meg, er du ikke redd for å komme til helvete? Mm. Og da tenker jeg, det er hun vel ikke, for hun er jo allerede i helvete. Ja. På Kiel-ferja, for de som har vært der. Ja, ja. Men jeg tenkte også, at, da jeg leste at det var en sjekkereplikk, er du ikke redd for å komme til helvete? Jeg kan ta deg til himmelen. Ja. Så dumt, ja. Nei, ikke det, det er veldig muslimsk sjekkereplikk. Ja. Du kommer til helvete! Jeg kan ta det til himmelen! Men jeg er ikke helt imot den der sosiale kontrollen heller. For jeg tenker når jeg sitter hjemme i sofaen i bare underbukser og spiser ostepopp og ser på liksom pantelånene fra Las Vegas, så pleier min kone å reagere, og det tenker jeg på en måte det er en sunn sosial kontroll. Det, ja. Ja. Altså, hvis du sitter sånn, du sitter i underbuksa og spiser ostepopp når kona er hjemme, altså, du skal være glad du ikke er single. Hvordan hadde det sett ut da? Nei, ja, men jeg er nygift, det er derfor jeg tøyer strikken, ser du. Ja. Men Color Line, som da har denne ferja til Kiel, er jo veldig flink til å utvide markeder og sånn. Altså, de har jo blant annet jazz-krus. Hadde det vært en idé med muslim-krus, eller blir det... Jeg tror... Er det feil? Hvorfor er ikke det noe? Hvorfor er ikke det et konsept som kunne... Nå skal ikke jeg være fordomsfull mot det klientelle jeg antar er det som oftest har Color Line-ferien til Kiel. Mm. Men jeg tror ikke jazz er deres foretrukne musikksjanger. Alright, jeg tror vi skal gi poeng til Shurika og Tore. Jeg synes Shurika er en ordentlig tøff jente. Ekstra tøff, som har valgt å ta etternavnet Hansen. Så nå sitter vel Fjotolf Hansen pottesur nede i Skien fengsel og er irritert over at en innvandrer har tatt hans navn. Ja. Jeg gir henne 9 poeng. 9 poeng, ok. Bjørte, hva sier du? Jeg sier som Cyndi Lauper, girls just wanna have fun without social control from the conservative Muslims. Det er noe sant, den sangen går. Så hun får 8 av meg. 8 av deg, Bjørte. Jeg synes det er ille å se at muslimske samfunnsdebattanter må rømme til havs for å få fred. Når det er sagt, hadde du gitt å kjøpe med en rull snus og en halv vargetass med neste tur? Jeg gir hele 8 poeng. Det betyr forhåpentligvis tax-free varer i retur, og totalt 25 poeng til Shurika Hansen. Hold på sombreroen, folkens. Det er nemlig tid for ukens Bjartes hjørne. I dagens ukens Bjartes hjørne skal Stein Tore og Tore Steinar gjette overskriften i en lokalavis. Og denne uken har jeg valgt ut en avis som heter Jærbladet. Ja, det er en veldig god avis. Men aller først, et kjapt dybdintervju med en av kveldens deltakere, nemlig Steinar Sagen. Hvem er egentlig Steinar Sagen? Nei, hvem jeg er? Jeg tror kanskje at jeg er kanskje mye mer følsom enn det mange spennende, tenker. Spennende, veldig, veldig, veldig spennende. Men vi må dessverre videre i dagens ukens Bjartes hjørne. Har dere forstått oppgaven, gutter? Ja. Du har ikke sagt om det, men... Jo, jeg sa det helt i starten. Etter overskriften, det er det du går ut på. Ja, da kan dere bare lukke øynene og ørene deres.
Kjempebra. Producer? Producer? Ja! Hva er overskriften? Dette paret tømmer lommeboken for sporten vi elsker. Tusen, tusen takk, producer. Bare hyggelig. Ok, det holder. Greit. Publikum, er dere klare? Ja! Producer? Ja! Fjern overskriften! Ja! Hva er overskriften på dette bildet, jenter? Steinar og Tore? Av med hodetelefonene. Ja. Jenter, hva er overskriften på dette bildet, jenter? Kvinne fikk pris fordi hun ikke blanda seg inn i kjøringa. Den er ikke dum. Kan det være Statoil-koppen har fått nytt design? Det kan det være, men det er det ikke. Tore? Kan det være en kultursak, da? Det kan det være. Se de første bildene fra den nye filmen Karsten og Petra blir voksne. En siste nå, Steinar. Ok. Fraktet farens levninger i bordtennisturneringspokal. Det er feil. Du vil ikke tro hva hun gjør med denne pokalen. Typisk Jærblad overskrift. Det er riktig det. Nei, men det var feil. Men nå må jeg dessverre stoppe dere der, for forslagene deres var så utrolig høyreorientert i dag, så derfor må vi bare sette strek. Riktig overskrift er... Dette paret tømmer lommeboken for sporten de elsker. Det kunne aldri gjetta. Det er nesten umulig å gjetta. Hvilken sport er det å snakke om? Det var, nei, oh, ikke spør så vanskelig. Du leser satt... aldri ingressen? Nei, jeg leser bare overskriften. Jeg har ikke satt meg inn i saken. Veldig amatørmessig. Utrolig hyggelig å prate med dere, gutter. Kveldens vinner, det er... Steinar Sagen! Ja! Du er sikkert mega passe spent på hva du har vunnet, Steinar. Absolutt. Ta en titt på dette. Hei, Steinar! Hvor ofte har ikke du irritert deg over å ikke finne fjernkontrollen når du ser på TV? Nå har jeg funnet løsningen til deg, Steinar. Nemlig fjernkontroll, heter Steinar. Tenk så deilig å la den store kroppen din sitte helt i ro og spise mat mens du styrer TV-en. Du kan feste fjernkontrollen fra DVD-spilleren. Du kan feste mobiltelefonen din. Eller du kan feste smashen din. Fjernkontroll heter Steinar. Gratulerer, Steinar! På mandag fikk Gjermund Cappelen 30% strafferabatt fordi han snitcha på Erik Jensen i en av Norges historiens største narkosaker. Dommen mot Jensen på 21 år og Cappelen på 15 år er basert på det Cappelen har fortalt i retten, og dommerne har tydeligvis satt sin lit til hans forklaring. Syns dere Cappelen fremstår som troverdig? Sett i lys av dommen så virker han jo kjempetroverdig. Ja. Men jeg de har jo trodd på han helt og fullt. Sånn at, men jeg er litt sånn der jeg kan liksom personlig skavanke at jeg stoler på en måte alltid på siste taler slash dommer da, så jeg avventer ankesaken, rett og slett. Ja. Ingen i den gjengen der framstår som troverdig. Nei, det er ingen, jeg kjenner ingen harsmuglere som framstår som troverdig i hvert fall. Ingen narkobaroner som har importert tonnevis av hasj har vært spesielt troverdig. Hva med vanlige baroner, synes du de virker troverdig? Vet du hva? Faktisk ikke. Faktisk ikke. Nei, jeg stoler ikke på baroner. Ikke det. Om det er harsjbaroner eller pizzabaroner, jeg stoler ikke på noen av det. Det jeg synes er utrolig irriterende er at all rabatt må komme i prosent. Ja, riktig. Hvorfor må all rabatt komme i prosent? Og så er det sånn, hva ville du at det skulle komme i da? Nei, det må jo komme. Altså, hvis du har fått 21 år i fengsel og fått 30% strafferabatt, så betyr ikke det at det er 6 år i strafferabatt. Det er 6,3 år i strafferabatt. Det betyr at han har fått 14,7 år i fengsel. Ja. Men så plutselig sier media, nei, det er 15 år. Mm. Hvis det er 15 år, så har han jo fått 28,6% strafferabatt da. Ja. Og det er ikke enden på visa i det hele tatt, for da må du regne om til 12-tallssystemet. Vi skal få hvor mange måneder det er. Ja. For 28,6% strafferabatt. Ja. Det er ikke gitt hvor mange måneder det er. Og nei, da må du begynne å regne på det. Og jeg skjønner ikke, kan dere bare si du har fått 6 års strafferabatt? Ja. Punktum finale. Punktum finale, ja. Lurer du det? Ja, Gjermund Cappelen, han bytte jo navn. Han heter jo før Gjermund Thorud. Ja. Og nå gikk han over til Cappelen. Jeg bare tenker sånn, det kan ikke være så lett det der å bytte etternavn. I hvert fall hvis jeg var kriminell, så ville jeg jo gått for noe mer sånn anonymt som Hansen eller Olsen, i stedet for Cappelen og Askehaug. Beste skalkeskjulet er jo å hete noe som det du driver med. Mener du det? Ja. Så den beste ordentlige narkodyr burde hete heroin Harserud, liksom? Nei, nå er det. Ikke, altså ikke heroin til fornavn, for det hadde blitt rart. Men bedre som heroin til etternavn? Ja, synes jeg. Ja. Det synes jeg faktisk. Okay. Tom heroin, for eksempel. Tom for heroin? Tom. Der har du det.
Jeg må jo si at det er jo imponerende hva Gjermund Cappelen har fått til. Ja, det er jo det. Han har jo fått smuglet inn utrolig mye hasj, og det står det respekt av. Ja, men jeg er enig. Men på en annen side, hvor vanskelig er det når du har med en politimann på laget? Så jeg trekker den skryten til Gjermund Cappelen tilbake. Ja, riktig. Men Cappelen har jo sagt at han håpet på, eller han ble lovet av politiet, lovet at han skulle få en strafferabatt på 10 år, og ikke bare 5 år som han fikk. Men altså, spiller det så mye rolle for en mann i hans alder? Han er 61 år. Som, altså, jeg skjønner hvis han hadde liksom blitt satt inn da han var 18, liksom, og alle liksom, russetida, det tar lappen og debuterer seksuelt, og sånn hadde gått i vasken, men han er, liksom, han er 75 år når han kommer ut, liksom. Det, altså, ja, man skal gå rett inn i pensjons. Det er jo en drøm, da. Man kan ikke bare være... Han slipper hele yrkesaktive perioden, og så bare rett ut i pensjon. Ja, tror du ikke han har gravd ned noen penger et eller annet sted, som han graver opp igjen når han er 75, og har det digge pensjonslivet? Ja, men tror du politiet hadde vært litt etter han, tror du ikke det? Jo, det har kanskje vært. Ja. Har du gravd opp han når han slipper ut, er det du sier? For å følge etter han? Ja, det hadde jeg gjort hvis jeg var politi. Ja. Tror dere at flytende såpe har ført til færre voldtekter i fengsel? Det kommer litt an på hvor de såpedispenserne er plassert. Hvis de er plassert helt nede ved gulvet, så tror jeg ikke det har hatt noe særlig å si. Men det som har gjort voldtekten i fengsel mye verre enn de var før, det er antibak-dispenserne. Ja. Så det er i hvert fall renslig. Ja, litt vel renslig. Åja. Ja. At det liksom svir? Ja, antibak kan svir litt. At, ja, det kan det. Det kan svir. Jeg har ikke prøvd det selv, men jeg antar at det svir litt. Du antar det? Ok. Ja. Det hadde jo vært litt kult hvis at Jensen og Cappelen kom på samme celle. Og så kanskje kunne oppstå søt musikk mellom de to, at de kunne finne tilbake til hverandre og kanskje blitt et par. Ja. Ja. Men det er jo litt koselig. Ja, det er jo veldig trist da, etter 15 år, så sier Cappelen, ha det bra, Erik, nå drar jeg ut. Ja. Og så må han være der og få seg en ny bitch i fengselet, Erik. Ja, ja, men han kommer jo på besøk, og så sitter de på hver sin side av glassruten, sånn. Ikke sant? Ja. Og elsker hverandre fortsatt. Ja. Hvis du selv skulle hatt noe å si i den norske kriminalomsorgen, hadde du da valgt å plassere Jensen og Cappelen i samme celle? Ja, som et eksperiment, så ja. Tenker jeg at det kunne vært interessant at jeg kom inn som en fagperson, en dypt pløyende psykolog, som sa at dette tror jeg kan bli spennende. Kjapt og godt svart. Kjapt og godt svart. Oh, just for the hell of it, ja, ja. Se hva som skjer. Samtidig så tenker jeg også sånn at jeg har sett såpass mange sånne fengselsserier at jeg vet at med en gang du blir satt inn, så er det utrolig viktig at du setter deg i respekt med en gang. Ja. Ellers så får du bank, og så blir du utnyttet. Og i den sammenhengen så tror jeg også Jensen kommer til å klare seg mye bedre enn Cappelen. Ja, fordi... Han er derfor en mye tøffere og råere fyr som... Ja. For Cappelen ser litt ut som på en måte, den litt skurkete broren til Trygve Slagsvold Vedum. Han gjør det. Nei, ja, jeg ser det. Han sier nei, han gjør det. Ja. Vi må felle dom over Gjermund Cappelen. Hvor mange poeng gir dere, Tore? Jeg sier, som Gjermund Cappelen ville sagt, heller 100 år med mensen enn 15 år med Jensen. Jeg gir 8 poeng. 8 poeng, du? Jep. Mhm. Det er greit, det er notert, Bjørte. Jeg savner yrkestolthet blant de kriminelle, de som bare gjør sånn, og tar straffen som en mann. Mm. Så jeg gir sladrekappelen bare en 2-er, jeg. 2 fra deg, Bjørte. Og det blir nok mer av det i fengsel også. Tusen takk. Det kan jo ikke være lett å være deg, Gjermund. Du mener politiet hadde lovet deg 10 år i strafferabatt, men det ble bare 5. Jeg tenkte å gi deg 5 poeng, men det blir bare 2. Det er sånn vi behandler hasjbaroner her i dette programmet. Det betyr totalt 12 poeng til Gjermund Cappelen. Det er tid for faktasjekking igjen her i ukens vinner. Og Tore, kan ikke du fortelle litt om hvordan du velger ut saker som du har med i Faktoret? Nei. Vær så god. I forrige uke sto denne saken på trykk i den venstreorienterte avisa Ny Tid. Innlysende at 9/11 var en eksplosjon. Her ble det påstått at det som fikk World Trade Center til å falle den 11. september ikke var flyene, men at det dreide seg om en kontrollert rivning. Men kan det virkelig stemme? Og er det ikke på tide at noen faktasjekker 11. september en gang for alle? Var det sprengning, eller var det flykrasj?
Jeg har googlet litt rundt og funnet ut at flertall av forskere og ingeniører som har sett på saken støtter den gamle kjedelige teorien om at det var flyene som fikk World Trade Center til å falle. Og det publisert hevevis med bøker og rapporter. Men det finns også noen veldig få forskere som Ny Tid har intervjuet som altså mener at det nett til å være en kontrollert sprengning som rev World Trade Center. Og hvorfor skal vi alltid stole på flertallet? Jeg mener, hadde jeg for eksempel mistenkt at jeg hadde en kreftsvulst, ja, samme om jeg hadde det, så ville jo ikke jeg, altså jeg ville mye heller ha lyttet til to eksperter som mente at jeg var frisk, enn hundrevis av leger som mente at jeg var syk. Og det er jo litt mistenkelig at World Trade Center faller rett ned. Se på dette her. Se. Se på det. Rett ned. Hvorfor faller det rett ned? Så akkurat som en kontrollert sprengning. Ikke sånn som det har vært i virkeligheten. I virkeligheten, et fly kommer, står en bygning. Hva tror du kommer til å skje? Kjør. Dette da, fly. Kjøret flytter, det. Ramler ned på siden. Og ikke nok med det. Hvorfor er den store skyen formet som et firetall? Jo, det er fordi. Fire er som kjent et tall som kommer mellom 3 og 5, ok? Og hva får man hvis man legger sammen 3 pluss 4 pluss 5? Jo, man får 12. Og hvor mange disipler var det? Riktig, det var 12! Og hva var disiplene? De var jøder. Ser dere mønstret her? Og se på dette bildet som jeg fant på internett. Hva er det rare røde ringene som er på utsiden av bygningen? Har bygningen fått borreliose? Nei, det er lite trolig. Men det er neppe tilfeldig at hvis man bare gjør sånn her inne i ringene, så blir det 2 jødestjerner. Dette lukter jo kontrollert sprengning lang vei, spør du meg i Ny Tid. Og ærlig talt, tror vi virkelig at muslimer hadde greid å få til dette på helt på egen hånd? Jeg mener, 23% av verdens befolkning er muslimer, men de har bare vunnet 0,8% av alle Nobelpriser. Mens jødene er mindre enn 0,2% av verdens befolkning, men har vunnet hele 21% av Nobelprisene. Å tro at det var muslimene som står bak, det er litt som å tro at en vanlig norsk gutt skulle greie å gjennomføre et terrorangrep mot regjeringskvartalet. Så etter en grundig faktasjekk så er jeg ikke i tvil om at 11. september var en kontrollert sprengning. Men som Ny Tids redaktør Truls Li understreker, vi har ikke sagt hvem som står bak. Det ville vært for konspiratorisk. Kanskje ikke så rart når du har såpass mørke krøller rundt ørene selv. Mazel tov! Veldig bra. Vi gratulerer Shurika Hansen, som gikk helt i topps med 25 poeng og kan kalle seg denne ukens vinner. Denne pokalen er din og kan hentes i resepsjonen på NRK før helga. Det var alt vi hadde for i dag. Og husk, alle menn og kvinner og transpersoner, gjør en god figur i media, og du kan bli